Uglekatter, ja. Fuck. Vi sitter i streamkanalen. All right. Jeg tror du må sjekke mikrofonen din. Igjen. Det står her at den lyser opp. Ja, nei, jeg bare hørte det så dårlig. Hører dere meg? Ja, det er nå ut litt. Prøv å si lang Vi setning. sier sånn her. Sånn at det er... Lang setning. Der, ja. Lang setning. Der. Hva enn du har gjort nå, gjør det der. Å, jøss, det var mye lyd på det spillet. Ja, det er lyd hele veien opp. Men da, ok, nå som vi skal kjøre en sånn her cool stream, du har vel preppet alt, har du ikke det, Tommy? Jeg vet ikke hva du mener med alt. Streamen. Ja, den er live. Ok, den er live. Er vi live? Ish. Åja, vi er sånn live. Åja, sånn live. Åh. Ok. Så med en gang vi starter å spille, så trykker jeg record lokalt. Ja, men siden vi er live på streamen, så ja, kan jo alle sammen få med seg at i motsetning til Baldur's Gate, så var tanken her at vi skulle få med oss litt story, at vi skulle få med oss litt sånne her artige ting som skjer i Så spillet. alle sammen kommer inn blind. Vi har ikke rørt spillet før. Det meste vi har gjort er kanskje å sette opp settings i menyen, men vi har ikke trykket play en eneste gang. Nei. Så alle sammen er helt fersk. Men her er det noe muffins på gang, for når jeg trykker cooperative mode, så står det fail to initialize the store. Jaha. Så jeg skal prøve å starte spillet på nytt og se om det fikser det. Ja. Vi sitter bare her og josser imens. Får vi se om det... Ja da, men Det blir jo litt spennende, men det er sånn turn-based, er ikke det det? Ja. Det er ikke Baldur's... Det er ikke sånn Baldur's Gate. Jeg føler mer det var litt sånn her... XCOM. Det er så screen... XCOM, ja. Var det det du sa? Ja. Jeg fant ut hva som hadde skjedd der. Han hadde klart å drept Steam på baksiden av spillet. Åja. Jeg er veldig spent på om jeg kan være Space Marine i det her. Det er Space Marine i logoen. Det blir man. Så... Ok, yes, create a lobby. Så her, ja. Skal vi se. Skal vi se, choose save, vi har ingen save, ok. Invite player. Browser, invite player. Save mine. Den bare... Åh, det var mye lyd. Åh, det var mye lyd. Ja da, I accept. Jeg kan... Jeg tror ikke jeg har Thomas på denne Steam-kontoen. Åh, sånn. Hva du har ikke? Thomas på Steam-kontoen, har du muligheten? Ja, vi får se. Jeg skal komme inn nå. Jeg kan kanskje sende deg... Ja, hvis du bare trykker på den Ferdig og gir meg den koden på Discord, så skal jeg legge det til. Hvordan fant den Det er der? et veldig fitting profilbilde i forhold til hva det er vi skal spille. Åh, ja. Hæ? Hva som profilbilde? Du? Ja, det er navnet mitt. Rett ved siden av bildet ditt i spillet. Ja, Razer. Jeg følte at det bildet der var veldig fitting i forhold til settingen vi skal spille. Ja, sånn, ja. Ja, fordi han skal være... Skal du spille en... Hell no! Nei, jeg skal ikke røre Psyker. Nei. Jeg tenkte på om de hadde Exploratory-spill. Jeg vet ikke Ja, det var det jeg også tenkte. Ja. Nei, nei. Jeg satt og tenkte på, fuck at jeg skal spille Psyker. Nei. Så vi så har... Legger ut snappen på at vi driver på i dag. Ja.
Skal jeg se om det er noen som har lyst til å komme og se på. Det finner vi veldig fort ut. Finner du veien til mål, Thomas? Det er jo noe å kikke litt. Ja, Jeg har vært litt... Jeg har ikke vært så nøye på det her. Ja, men se her. Kontodetaljer? Nei, det er ikke der inne. Thomas, Ja, ta og sjekk Discorden, så går jeg live i Discorden med Oi. Steamen min. Nå ser du min Steam, ikke sant? jeg lærer, jeg forstår. You see? Jeg sier. Du trykker på pluss her, på friends-lista, så får du et tall her. Pluss. Se der. Ja. Og er du klar? Kan ikke du bare kopiere det jævla tallet til meg, din pøbel? 3, 6, 6, 3, 8, 5, 1, 5. 3, 6, 3, 8. Nei, 6, 3, 8. Ja, kan ikke du kopiere det til meg, i støvsuger? Ok. Fikk en veldig sånn sense of déjà vu her. Så, vær så god. Der kom det. Her er Jeg har nesten gjort- som å spille Baldur's Gate igjen. Vær så Jeg god. vet ikke hva du prater om. Skulle ikke noe også være med? Jeg har fått en venneforespørsel. Ja, det er fra meg. Exit condition 0. Ja, det er meg. Det der. Sånn, ja. Jeg får en venn. Har du fått- Ja. I have a new friend! Yeah. Ok, men da er vi 4 stykk. Vi spiller dataspill. Mangler ikke vi 2? Det er mulig å være opp til 6, men Joakim hadde ikke... Eller, vi spurte han, men vi fikk ikke svar. Og så hadde vi... Han hadde spørsmål om noe han skulle være med, men vi fikk vel ikke noe svar fra han heller i går. Jeg vet ikke. Jeg har no idea. Men, I don't know. Jeg har nå invitert Thomas. Så... Vi kjører nå bare oss 4. Det er nå ikke så verre enn at hvis det er, de kommer seg på senere, så kan jeg joine inn i ettertid. Du må aksepte inviten, Thomas. Sånn. Der, ja. Ok, da er vi begge 4. Da er vi alle sammen. Kjenner dere igjen min kule bilde på... Ser dere hva det der er fra? Ja, han Travolta. Nei, det er ikke Travolta. Boondock Saints. Nei. Men Ok. Det er Woody Harrelson, det der. Det her Ja, er litt ja, spes. det stemmer det. Ser du hvordan film det er fra? Choose save. Er det fra Natural Born Killers? Ja, ja. Det Ah. er Woody Harrelson How to play. Create your own lobby of Jeg mener det er den. Det ser sånn ut. Det ser ut som det er helt i starten før han tar håret. Men, Den er Check lenge accept, siden jeg har og så sett. choose save. ja, men det er jo ikke noe save her å trykke accept på. Choose save. Det er ikke noe save her. Nei, trykk på... Og hvis du trykker på den nederste, underste choose save, Men det jeg sier, det er ikke noe save her å velge på. kanskje du må starte en ny en, og så må du... kan man kun joine den etterpå? I don't know. La oss prøve å se. Det virker som... Hvor er der en X? New game. Main story. Continue. Jeg kan jo lese det her først. Ble dere ferdig med Baldur's Gate? Nei. Vi er akkurat ferdig med første akt. Men... Nå tar vi sånn sirkus, Take up the mantle of a rogue trader, the scion of an ancient dynasty of daring privateers that reign over the trade protectorate and explore the fringes of the known galaxy. Darkness looms over the bloodline of von Valancius as it faces multiple threats. From within its own ranks and without, as countless enemies seek to destroy the most daring and brave agents of humanity, it is up to you to hold the reins of this shattered protectorate and forge a new path for von Valancius dynasty. Currently finding itself in a vortex of wars, intrigues, calamities, and heresy. The stakes are high and rise even higher as you cross paths with terrifyingly powerful and ambitious adversaries as the darkness of the Coronus expands. Og ja, vi er i Coronus. Wow, det er faktisk samme som settinga i rollespill. Så jeg tenker vi kjører vel på normal. Åh. Altså, ingen av oss har spilt det her, vi vet ikke hvor det er. Vi kan sikkert skru det opp plutselig. Ok. Men bare for å se hvor vi ender opp henne, ok? De har pre-made characters. Eller custom character. Ja. Lagde du din egen custom character først? Hvorfor er ikke jeg med i lobbyen deres? Fordi vi må finne ut hvordan vi får starta en Vi er save. ikke i lobby, Thomas. Så Vi er ikke i Ok. lobby. Må jeg lage karakter først? jeg vet ikke. Kanskje. Vi får se.
Create your own rogue trader from scratch, the possibilities, ok, ja, da lager vi, og hele dussen bilder. Ok, så det du må gjøre nå, Tommy, det er at du må lage karakter, og så må du mest sannsynlig gå inn til å starte spillet, og så må vi se om vi kan starte multiplayer, for det må være en save du kan loade. Ja, jeg tenker det samme. Ja. Ok, jeg kommer tilbake. Du kan ha custom portraits. Ja, så kan jeg si, du kan legge inn dine egne bilder, så kanskje Stefan har løst en tilfeldighet å lage custom portraits til karakteren vår. Det gjør jeg hvis folk... Ja, men det gjør jeg. Ja. Aldri til neste session. Ja, da. Ja. Da får vi se hva vi lager denne gangen, så skal jeg lage det til neste tirsdag når vi får hver vår portrait. Så la oss bare velge et bilde randomly. Gjør det skikkelig nå da, bruk litt tid der inne. Ja, jeg må bare velge et bilde randomly, for jeg vet ikke hvordan klasse enn det jeg får lov å velge. For appearance, det er jo bare bilde. Så... Åja, her står han. Ja, jeg likte parten. Ok. Appearance, ok. Vi kan zoome inn også. Tattoos og... Han så jo ganske bøs ut. Hva det her er? Åja, det er 1 eller 2, ja. Ok, I get you. Just a standard character creator. Nå fjerner du jo barten din. Ja, jeg vet det. Det er jo fordi jeg kødda med denne greia. Så jeg må jo velge hvordan ansiktet skal se ut. Det var jo en majestetisk bart. Det var jo han fra bildet. Ja, det var jo en majestetisk bart allikevel. Ja, men jeg kan jo finne barten. Det er sikkert en sånn majestetisk knapp her. Ja, sånn. Jeg så en hårfrisyre. Jesu fader, jeg så en hårfrisyre helt på toppen der. Himmel. Der har vi det. Himmel. Pisse på meg. Skal vi se... Kan jeg se på Discorden din? Nei, se på YouTube. Ja, jeg kan dele link til streamen på YouTube. Jeg er på link på streamen til YouTube. All right. Gucci. Men ta nå bare hårsvisen du vil ha. Hvis du vil ha den hårsvisen der, by all means, men det var bare jævla artig. Ja, det var det. Nei, men jeg tenker liksom bare for å ha det noe forløpig. Men det der var barten sin, det. Fytt i nasen. Det er jo ganske likt det jeg har nå, nesten. Ja, det er sikkert godt. Men det jeg har er jo litt nærmere, skal vi se hva de har her. Kanskje i denne retningen, det jeg har bare det langt. Men der er jo nederst. Der nesten nederst andre fra høyre. Den her? Nei, ja. Du tenker på den? Den, ja. Ja, den du hadde. Jeg bare så delay på... Ja, litt delay. Ja, det er sånn her 10, 15, 20 sekunder. Ja. Så er vi sånn. Til Leila. Tatovering. Leila. Og du kan ha opp til 5 tatoveringer. Yes. Det var jo ganske bra character creator i... Den var litt gjennomført. Ja, så der, ja. Men det var veldig lite sånn chest tattoos. Du kan jo ha en Imperial Eagle på ryggen da. Det føler at det må vi jo ha. Ja. Emperor's always on our backs, liksom. Ja. Emperor's watching your back. Ja, ok, da sier vi den. Hva skjer hvis det er flekke scars opp her? Ja, det er forskjellige scars, ikke antall scars. Skal vi se. Jeg har fått seg en rapp over øynene, fått seg 2 rapp over øynene, fått seg en rapp over fjøla. Ja. Mer rapp over fjøla. My bad. Det var liksom veldig fokusert over øynene på det. Ja, ikke det som er veldig typisk med sånne der, da. Ja, men den er vakker og ren. Augmentations og hele dussen. Du må jo ha noe som gir mening.
Ja, jo, det kan jo kanskje ligne noe, men det kommer i veien til skjegget, så da må vi finne på noe lurt. Hvorfor får ikke jeg se på YouTuben? YouTuben, så... Kanskje jeg må gå fram? Nei. Du tar det igjen etter Og der, ja. Ok, jeg hang langt etter. Wow. Må vi også lage karakter, da? Sannsynlig. Ja, det må vi også. Håper jo det. Ja, samme her. Skal vi lage karakter før? Det går den akela i panna. Dude. Wow, han der, han har sett litt. Se på de øynene. Det sånn 1000 yards there. Ja. Hvis vi... Litt av en kaptein vi blir å ha her. Hvis vi gjør sånn her, så vi får se qualification proper. Oi. Den skyggen på haka her gjorde at nakken så helt ødelagt ut. Hva denne knappen gjør? Ja, det er jo brightness og sharpness settingene dine. Det er med default. Men du ser jo nakken, ser du, hodet er jo helt sånn skakkjørt. Nei, jeg driter meg i det. Vi skal nå uansett se dem fra Ovenfra. Ja. Ovenfra, skrått opp. Ja, men det er jo litt kult om man logger inn, da. Er ikke det det? Du har sånn her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tabs igjen. Just saying. La den nakken få lov å stå skakk om den vil. Ja. I'll bring glory to my... We have purified. Time to reap Oi. the sport. det er skjegg, Applaud my Highest male. brilliance. For the Emperor! Bias. Heresy grows from Jeg likte idleness. musikken. Ja, den var ganske fin. Ok. Ja. Oi, Men voices. hvis jeg får lov å velge, så har jo ikke jeg lyst til å spille en spesifikk Rogue Trader. Jeg vil jo spille en av de andre klassene tilgjengelig. Hæ? Hvorfor lager ikke du din egen? Det er jo det jeg sier. Ja. Så avhengig av hvilke stats jeg går for, ikke sant, så er det jo forskjellige... Ja. Må jo lage din... Du kan jo lage en kopi av han... Sanna til Marigold. Ja. Ok. La han Sanatev få lov å leve videre i... Åja, her er klassen, tror jeg. Fellowship. Ja, du sa jeg skulle lage en Sanna til. Ja. Ja, så Og det er ikke nå noble. begynner de å ligne litt på setupen til Sanna til. You serve me features. Ja. You kill it. You do something. You are next. You protect me. Ja. Ja. Der har du kapteinen sin. Apex of Brilliance er ikke Sanna til. Det er... Nei. Illustrious glory. Ja, jeg skulle... Commerce, yes. Darkest Hour. Lore Warp, fordi det matcher det som vi har opplevd i rollespillet vårt. Ok, da får vi den her greia. Akkurat, ja. Interesting. Så vi starter i en base class, og så blir vi å gå opp. Liksom. So, you can only choose one first-year archetype at the moment. Archetypes are development paths that the character follow. Each archetype encapsulates a unique set of skills and expertise represented a specific combat specialization. From the frontline warrior to the indispensable leader preferring to command from the rear. Choose who you want to be in the grim dark future of Warhammer 40K Rogue Trader. Officer. Gosh. Okay. Use the willpower for... Oi. Her var det masse. Ja, la oss bare... Ok. Yes, this, I guess. Next. Kan jeg få den her opp til 50, så det matcher? Jep, takk. Sanatev. Up and about, doing shit you don't wanna. Ja,
Så må vi ha litt mer ballistic skill, og så må jeg ha ett hakk mer weapon skill. Intellekten min skal være 40. Willpoweren må jeg ha opp. Da tror jeg Liker at det er 100 rolls her også. Ja. Så da har jeg tatt et par av disse, så da kan jeg ikke plukke mer. Now choose your void ship. Swordclass free. Edit. Hva den heter? The Crimson... Nei, The Righteous Scimitar. Ja da! Ja, men Scimitar skrives ikke med CH. Jeg vet det, men det er jo sånn jeg skrev det her. Ja, ok da. The Righteous Scimitar. Ja, det er ship, ikke sant? Never write it like that, please. Hva er det snakk om? My head hurts. Is the captain Ja, det er helt sant. Du har helt rett, Game. Du skal bare write Scimitar om vi vil. Gjør det, boss man. Go ahead. Nei da, jeg skal ha det sånn her. Det er greit. Jeg skal skrive det riktig. Det var det mest bare på pur faen. It's a ship, it's a scimitar. Yep. Men ja. How to make your crew vent you. Yes. Du kaster navneflasker på skipet, og så blir du sparket ut i voiden. Det er sånn, ja, Niso, next! Alright. Complete me, I suppose. Ok. Da loader vi inn, så får vi se hva som skjer. This might be really, really cool. Her kommer story. Upper decks, 94%. Let's go! Jeg er litt spent. Jeg Jeg lurer på om du kan starte multiplayer nå. Ja, det er det jeg håper på. Jeg har stått og gledet meg hele dagen. Jeg har ikke spilt et eneste spill i hele dagen. Bare var rasset med hund og styrt og jævla. Vet du, jeg har faktisk også gledet meg til det her. Og det at det er av Owlcat, bare sånn at dere som ser på, det er den samme folkene som har laget Pathfinders. That's a nice ship you got there, Captain. Jeg vet ikke om det her er inne i skipet. Jo. Nei. No, this looks like it's either on Holy Terra or the mechanical Mars. Hjemme hos pappa, kanskje. An excellent place for contemplation. One has the best view of the cathedral from here. Mesmerizing, wouldn't you say? Men må vi gå gjennom akkurat det samme, eller? Nei. Of the god emperor sublimity. Okay. Okay, you are in a dialogue. Here you can learn about current events, influence the character you're Yeah. speaking to, or even alter the course of the game's narrative. Your character's personal story depends on the dialogue choices you make. Altså, do the thing. Og da har jeg jo masse valg her. Men, la meg trykke på escape. Cooperative mode er ikke tilgjengelig, C-gaming til, så da tenker jeg at jeg er ferdig med denne talken her, så får jeg sikkert lov å velge noe. Og her har vi han Konrad Voigtvir. Skal jeg lese? Har du lyst Ja, til å det er bedre hvis Stefan leser siden det blir delay. An excellent place for contemplation. The man who has approached you is gazing down into the depths of the vast temple on one of the lower decks. One has the best view of the cathedral from here. Mesmerizing, wouldn't you say? An impeccable manifestation of the god emperor sublimity. Så nå ble jo jeg spille denne karakteren sånn som sannhet spilles i rollespillet vårt. Alright. Så han er jo all about the shinies. So it's truly an awe-inspiring sight. That is the purpose of all temples to the god emperor. To inspire all... The man nods in satisfaction, as if your words have confirmed... Oh, sorry, det hørte ikke. persevere in their tireless service until they are presented with a chance to give their very life for the master of humanity. Allow me to introduce myself. Konrad Voigtvir, Master of Whispers, in the employ of Her Ladyship Rogue Trader Theodora von Valencias, at your service. I haven't had the pleasure of speaking with you in person before. Det var egentlig jævlig kult at det var helt voices.
You may call me your grace. Ja, det er ikke tvil om hva han blir å vente. Du sa det, men går deg hos hverandre de valgte til Galaxis. You may call me your grace. Det var litt av et navn, holy shit. Det hørtes ut som et trommesett som ramlet ned en trapp det der. Det var det gjorde. Gesundheit! Unnskyldning. Such eminent guests aboard this vessel. I will be frank with you. You may forget your past titles, no matter who gave them, or what their origins are. From the moment you and the other candidate were brought aboard this void ship, your fate changed. Vi er på et void ship. You now serve. Ja, jeg regner med det. Voidshipene er jo enorme. And carry the burden of an They are huge. Henceforth, you share your dynastic name with her ladyship. Så det er one of the road traders heirs. Is there another candidate? Nummer 5, kanskje? Høres ut som en smart ting å spørre om. And you will meet him soon enough. Ok. Så da var det en sånn der, en ekstra ting som jeg kunne spørre. For det er samme dialogalternativen enda. Lord Captain is a strange title for lady. Master Whispers. Det er en mystisk titel. Fortell meg mer. To put it plainly, I am the head of the network of spies and informers who serve the interests of House von Valencias. I uncover weak links both among Lady Theodora's retinue and in the ranks Han of er litt sånn som I eliminate hva heter han i Game of Thrones? difficulties and Ja, Littlefinger. Ja, han Littlefinger. others. Noe mer som han The Spider. Ja, han Ja. Kaptein Punglaus. Hvem det er? Han skalla Han da. Han uten Unic, baller. ja. Ja, Han Unic, uten ja. baller. ja. Mm. Ja, Gikk han under da Spy der? ja, han hadde Spider, fordi han hadde liksom a web of people. Ja. Ja. His web stretched everywhere. I would rather not discuss the Lord Captain behind her back. Nummer 2 er vi ikke Especially nysgjerrig not på. on board her ship. Jo da, det No kom. one knows better than I that whispers Captain are chooses wont what to the attract captain chooses. particularly close Alle de her attention. vil jo kunne bli gjort, fordi at den der siste er nummer 5 har så videre. Suffice it to say that her ladyship is the bearer of the sacred warrant of trade and a woman of immense power and entitlement. However privileged I your ask that position you do not may be, incur her anger I by ask being that you do not disrespectful incur or her obtuse. anger by Ja, being det er jo greit å vite. disrespectful or obtuse. Lady Theodora despises both qualities. Så siden hun despiser both qualities, så føler jeg det blir litt feil å poengtere at det er en merkelig titel for en dame å ha Lord Captain. Så da tar vi bare og går videre. But of course, I have come to invite you to a meeting with Lady Theodora. I imagine you have many questions for your patroness. But of and course. I'm sure she has just as many questions for you. It is regrettable that you haven't yet had an opportunity to speak. It has been an arduous voyage thus far. Yes. The Lord Captain and Master Redigert von Valencias are conversing on the observation platform. Let us join them there. Okay. By right of blood, the rogue trader of one Valacius desires it. Personally meet. Okay. Escape. Escape. Cooperative. Create a lobby. Hey! Invite player. This one. Yeah, that one. That one. And this one. Ding, ding, ding. Launch! Hva som skjer nå? Havner dere i Character Creator? Jeg håper dere havner i Character Creator. Det finner vi jo ut av nå. Lurer på om jeg kanskje blir å angre på at jeg har satt alt på ultra high. Det er jo Jeg tror ikke det her er et spill man skal bekymre seg for at står på ultra high. Ja, jeg bare ser det er veldig mye clutter sånn, som ligger rundt omkring på bakken. Sitter du her og klager og spiller rotet? Bitch. No. Waiting for other players. 2 out of 4 confirmed. Jeg er 100%.
Press 4 any of 4 key. confirmed. Okay. Rolls. Hva dere ser nå? Vi kan velge oss rolls. Så vi har ikke fått noen av nye karakterer. Vi er bare med inn nå og kan se på inventorien og trykke på ting. Så nå venter vi egentlig bare på at du skal... Så jeg må gjøre ferdig intro-greier for å kunne... Ja, men vi er her nå, så... With each step, I forge my destiny among the Interactable stars. objects. Some objects in the game can be interacted with in a special way, marked with specific icons, dodge, investigate, or finger. Okay? OK. Kanskje jeg følger etter. Ja, så her. Crew officer, okay? Kan jeg Her ha kan jeg en investigate denne. work, deck enforcer? Ja, det var veldig pent. Spillet ser veldig pent ut. Det var det. Herregud. Har du en engine seer og en technomat? Siden noen er på venstre side, og en til technomat. Nydelig. Deck enforcer. Know your duty. Jeg kan ta på maskinen. Det høres jo lovende ut. Aha. Show the data on the vid screen. Okay. The sacred mechanism has interfered with due to reverence. Without your reverence. Ja, nå var du og trykket på ting uten å være tech priest. Ja, det var sånn der, you have touched the thing, go fuck yourself. Ja. We shall reclaim what is Prøv å snakke med rightfully han technomaten ours. eller engine seer. Kanskje du har fucka til noe. Jeg får ikke lov til det. Jo, nå får jeg Ja. snakke med han. Glory to the Omnisaya. Ja. 10111001. Jeg får ikke lov å prate med andre. Kanskje jeg skal prøve å ta på en andre maskin også. Prøv. Han sa Nei, det du sånn. kan knæle bort og vise reverence. What? We are bound by the blood of martyrs. Lenger ned inn i... Altså, det er mer på skipet enn akkurat det lille hjørnet ditt her. Jo, men du sa knele. Åja. Her er noen fyren jeg skal følge etter, men her er noen som driver en noble guest og driver og ber til noe. Er det noe du kan interakte noe med? Ja, jeg kan prate med damen. May his Men- will strengthen my heart. May my humble deeds be the benefit of humanity. Her er det... Åja, Så, sacred blows of the Imperium. I find it very interesting and very funny The at divine the noble watches sees over us. my deeds. Ja, som at en noble gjør noe. May my humble deeds of drinking wine before bedtime be enough in the service of the great Oh, Lord yeah, Emperor. that's it. Von Valencia's trophy rooms. Perhaps you would like to take a look around after your audience with the Lord Captain. Kanskje gjør percussive maintenance på esken supplies. Liten rust. Så ikke bare litt suspicious ut den der eska. Oh. Servants are going amok. Servitors have gone berserk! Ja, det er ikke sånn du gjemmer deg. Selvfølgelig var det han med barten som klarte å stoppe dem. Det er utrolig. But the faithful herald. You have You been have been ambushed. ambushed. Dette Å, battles jeg again. savnet barten min i dag. Det var spesielt. Jeg står på bilder fra jeg hadde sånn skikkelig. Det var ned som en hvalross, bare litt ordnet. Bare, oi. Var det sånn den så ut? Ok. Alle må trykke på start battle. Jeg ser det. Don't show Tidlig to- sånn. Complete. Er det noen av dere som ikke har trykket på start battle? Nei. Ok. Jeg er sikker på en tutorial du må gjennom. Høyst sannsynligvis. One shot, one kill, ja. Two shot, two kills. Well. Yeah. Joint analysis. Okay, movement. All battles in the game are turn-based and take place on the grid. On their turn, character can move, attack, and use their abilities. Select a cell within the highlighted area and double-click left mouse button to move the character there. Movement points MP determine how far a character can move their turn. MP 1 cell. Moving diagonally is costly. Every second diagonal cell costs 2 MP. Okay?
Skal vi se hva jeg har her. You serve me, one friendly creature within 10 cell radius. Pluss 5 to all bonuses, 15% mer crit. Chance, faktisk. Wow. Ja. Fully push themselves, increasing the characteristics by 15 for en runde, ok. Pistol shot, hva jeg har i rekkevidde? 50% sjanse for 10-14 damage, ok? Hvis jeg går dit, Har du lyst til å gå nærmere? Jeg vet jo ikke. Ja, prøv. Jeg bare tenkte det å gå nærmere var kanskje risky, men... Ja, det går jo lenger. I mean, the captain stays in the back. My enemies shall be Well, if the crushed captain like had the dust crew. beneath my feet. Action points. To make attacks, use abilities in combat, character must spend action points. Ja, det er jo common for all games. Veldig som... XCOM. ja. Pretty much Fortsatt identical. 50%, så han viser jo hvor mye skader han vil ta. The Emperor commands. Det er sannhet. Det var sånn som den sessionen for et par måneder siden, hvor du sto på hjørnet og bare piff. Ja, stemmer det. Så da har jeg gjort det. Inventory, den end turn space. Ok. Men kan ikke jeg ta og si du gjør det sikkert kjempebra. Oi! Oi! Hadde du truffet sånn verktøy? Ja. Nå. Analyze. Han gjorde ikke så fryktelig mye han der Konrad Voigt-vir. Han skrøt veldig mye av seg selv, men det var egentlig bare luft og ingenting. Han har en fresh injury, stack 1 av 20. An injury received from a trap of sudden large amount of damage. It turns into an old injury if not removed with a medkit. 2 main injuries reduces character resolve and cause traumas. Exploit, stack 2 av 100. Each of turn, blah blah. If the operative hits the target with an exploit, it deals 5 ganger Bonus damage. Ok. Så jeg tipper det er en mekanikk noen av spillerne blir å utnytte. En av karakterene blir å utnytte sammen med den injury-mekanikken. Ser ut til at det er mekanikk som aktivt I går an have å the utnytte. chosen weapon that will crush the heathens. That sounds about right. Biff. Your corrupt Hey. way has failed. Sexy. Traff. I can scarcely believe it. Poor timing Sonnet for has such an saved the world accident. again. Servitors malfunction on the officer's deck at exactly the same moment when the rogue trader and her heirs are gathered here. I have blocked all passages between the upper and lower sectors of the residential decks. If this is a deliberate attack, it should stop the culprits from advancing their plan. Destroy, talk to Theodore. Ok. Kan jeg lute dem? Er det en greie? Ok. No one's allowed to enter. I'm afraid I must Se, jeg remain tror here. jeg hadde noen julenøtter liggende. I have to oversee the execution of these orders personally. I hope you will have no difficulty reaching the observation platform on your own. It is just at the end of this corridor. Ok. Går, ja, jeg skulle si. Se om man får det. You have a map. Ok. Ok. Det er jo fancy. Hvorfor kan jeg flytte på denne? Er det kameraet mitt, kanskje? Ok. Kan jeg... Doesn't look like it. The wires are still smoldering. Ok. En sentry gun som ikke gjorde noe. Ok, kult. Det er et drop. It's for dropping. Og det her er ikke... Nei, det er ikke dropping, det er... Utstilling. Trophy. Ja, det er trophy room. Så den tingene som står der er bare trofeer. Ja. En god gammeldags Lehman Ross.
Deck enforcer. Virker ikke sånn det var så veldig mye mer her. Nei, shiny. Unfinished, ja. Det er der jeg har planer om å sette min egen Gellerfield. Hva er den som er her borte? Hva vi er greier. Each step, I forge Alt the destiny ping. among the Ja. stars. Ja, her borte. Vi pinger deg bort til den. Her, ja. Ja, om det var... Det er ikke noe jeg kan ta på. Ok. Men hvis jeg holder inne tab, så får du opp liksom hva du kan interacte med. Ah! Oh god, this area was large. It's pretty large. Ah. It's very lurg. Okay. Yeah, and this is just an exhibit. Let the faith I'm pretty guide sure my this path isn't to going glory. anywhere. Yeah. Well, I'm going in here. Der er jo en tech priest der nede. Enda en servitor. der på Sir, høyre sir. skjerm. Oi! Her var det mange prester der nede som står og... What y'all doing? Oh, det er jo the riffraff. Det er jo alle de ansatte. Hva det var 26 000 som bodde på skipet? Ja, 1000 av dem står der nede i sånn constant prayer. 1001. Fett. La oss bare fortsette på denne veien. Her skjer noe. Oh, Der er jo. Den var ikke voice. That is simply irrational, Lady Theodora, says the man, dressed in peculiar garb, his voice tight with tension. His face, half of which is covered by its thin skin, is twisted in a grimace of displeasure and disbelief. Assimilation into the trade structure would be political and economic suicide, practically an admission of heresy. The tall, grey-haired woman pins him with her gaze, her cybernetic eye flashing crimson. Then suggest an alternative that will satisfy me. I have described the situation no worse than my Senescal could have done. Make a decision. What will you do with Ion 6, Edelthrad? Ja, så nå har jo jeg 3 valg. Survey the room, I am here to speak with the Lord Captain, or listen in silence. The captain chooses what the captain chooses. Det er jo ikke noe tvil om at jeg er her for å prate med. Og jeg er jo vesentlig viktigere enn noen som blir snakket til. Så... I am here to speak. What is this? Edelthrad turns to you and regards you with indignation. Is this someone from your retinue, Theodora? Do you permit your people to interrupt your conversations in such a fashion? I give that permission to those with something of substance to say. Let us see if it was worth it. Theodora tilts her head, her lips stretch into a cold smile. This is Senator Marigold, the second candidate for the title of my successor. The rogue trader regards you with a look that is imperious, predatory, and oppressive. Step forward, Senator Marigold. Ooh. Passive skills. Alright, I gotcha. Theodora says, consider this hypothetical situation. Ion 6. A new world on the fringes of the Coronus expanse. High seismic activity, regular magma eruptions, metamorphic rock deposits, prospects for large-scale mining. The world is populated by natives who worship some heretical underworld spirit that protects those who offer them sacrifices. Flights of fancy, you might say. But attempts to install ore extractors have failed for the second time. The mining crews sent to the planet's surface simply vanished overnight. My question to you is, what would you do with this poisoned treasure? Her har jeg jo et par valg da, som allerede har suksider. Men det er jo også valg her som I do not know. Og her er jo den som jeg føler at jeg alltid hadde valgt det. Why should I concern myself with making this decision? I always have servants on hand whom I can delegate matters such as this, just as you have delegated it to me. All right, Kapitan, mi Kapitan. Captain chooses what the captain chooses.
Theodora lets out a mocking laugh. What a convenient arrangement! Until one of those servants realizes that it would be quite convenient for them to remove such a master and replace him with someone else. Edithrad echoes Theodora's laugh. Ho ho ho! Relinquishing authority is tantamount to inviting rampant heresy and dangerous free-thinking into your midst. Judging by your lackadaisical mindset, Sanat of Marigold, I would wager that such a fate has already befallen your domain. Oh. Han blir et veldig kort campaign for. For jeg vet ikke om dere har lagt merke til det her, men hvis dere ser ute til venstre, så er han den eneste karakteren her som ikke har et character portrait. Something fishy is afoot. Ethelfrad tilts his head. Well, I find your company disagreeable, Sanat of Marigold, and yet I am forced to endure such. Ethelfrad! Theodora's tone renders him silent. I believe you gave an assignment on this ship. Explain to me then, why my senior congregator is still dawdling about the officer's deck instead of proceeding to the middle decks to commence the inspection of the compartments in his purview. I beg your forgiveness, Lady Theodora. Your presence has such a profound effect on me that I will well forget the time. Ethelfrad bows ceremoniously and takes his leave without sparing you another look. Handled like a captain. I'm straight. I love that it's an option. Theodora's gaze follows him as he leaves. Then she turns to you. So, Sanatev Marigold, why are you here? Yeah? She asked after asking you to come. Yeah. Questions You are direct. I approve, but you will have to wait. There is something I want you to understand first. My name is Theodora von Valancius Massimo of Scarus. I am a rogue trader in the service of the God Emperor of humanity, and my rights and freedoms are vindicated by a most sacred relic, the warrant of trade, kept aboard this very vessel. Mine is the honor to venture into the darkness beyond the Imperium and carry humanity's light where powers of wicked and heretical reign and both death and ruin to us all. It's my decision alone to determine the fate of whatever I find past the bounds of the explored void. Every world I discover, along with all there is to find thereon, resources, people, riches, and mysteries, is mine by right. I command millions of lives, rule over numerous planets, and possess fortunes that no planetary governor or commander could dream of amassing. And you, Sanat of Marigold, are one of those with the von Valancius blood in their veins and a rightful claim to this inheritance when the hour comes. Obviously, I am ready to take upon this sacred purpose. Oh, yes, you would be, wouldn't you? The question is, am I ready to choose you over the rest? You came aboard hours before the warp jump and have not yet distinguished yourself in any way. As things currently stand, I have doubts that you are suitable for the role of rogue trader. Oh. Blood right alone is not enough to earn the high honor of becoming the bearer of a warrant of trade. Nonetheless, your abilities and talents may yet prove useful, if not for the role of Lord Captain, then for that of their closest ally. Theodora sighs and looks away pensively for a brief moment. Alas, even those responsibilities can at times be too challenging for those who share your blood. Konrad Voigtvir served me for many years before he made his mistake. Oh. Eeny, meeny, miny, mo. Thank you for clarifying. May I ask my question now? The vox affixed to Theodora's attire suddenly comes to life, but all you can hear is unintelligible noise. Theodora winces, shuts off the transmission and gives you an imperious nod.
I have some time before the navigator gives a signal to initiate the void ship's translation out of the warp, and my presence is required on the bridge. Bare en sånn liten heads up. Hvis dere holder muspekken over de ordene som skiller seg ut, så får dere en kort, liten lord description. Ja, det har jeg gjort. Du kan også høyreklikke på dem for å få opp en sånn encyclopedia-entry. Ja. Så, gracious Lord Captain, surely there are ways I can make myself a worthy heir. Det er jo en åpenbar ting. Så jeg blir jo bare å rapportere at incidenten foregikk, så at jeg kan ta ære for at jeg fikset problemet. Is that so? Perhaps the technomats were careless during maintenance. Or it could be the warp playing tricks on us in spite of the Gallerfield. Or perhaps there is something to all the stories about the ship being possessed after all. Theodora laughs nonchalantly. The grey-haired officer gives the rogue trader a look of cautious disapproval. Lady Theodora, for the gods' emperor's sake, surely you do not intend to start repeating idle rumors spread about by uneducated riffraff. Jeg liker han. Enough, Abelard. Such hearsay amuses me. Idira eagerly retells me everything she learns from the whispers of her unseen advisors. The ship is thousands of years old. It has enough hidden nooks, malfunctioning cogitators, and unused compartments to make ignorant folk speak of specters dwelling inside the bulkheads and plotting against those who yet live. Okay. No more questions. Ja, nei, sure there are ways I can prove myself as a worthy heir. Fordi jeg vil jo ha jobben. You can start by not asking questions of this sort. I have no need for sycophants. I will draw my conclusions when an opportunity to prove yourself arises. As for when you will be granted that opportunity, only the God Emperor knows. Okay, I have no more questions. Vi venter ho. In that case, I shall head to... Theodora's Vox awakens once more. This time you pick up shouting. The Lord Captain freezes, listening to the Voxcast, then nods and draws her weapon. Disturbance has reported on the adjacent decks. Seneschal, if the need arises, protect the new blood. She looks at you. It is possible that the chance to prove your worth may present itself sooner than you may have anticipated. Oh. De har last guns. Det der Heretics. Yes, it is. Vi i warp transition. Yep. How the fuck did the heretics get on board the ship? De sa jo akkurat at skipet var stort nok til at folk kunne gjemme seg i kriker og kroker. Så de har alle Kan sammen... du, hvis du trykker oppe på høyre siden, den andre knappen på under, ikke helt oppe settings, men under så har du rolls. Det er ingen andre karakterer jeg kan signe dere til. Nei, det var bare det jeg skulle sjekke. Ja. Thomas, trykk start battle. Ja. Kill them. Ja, kan vi bare vente der? Oh, damn. Det var... Oh, damn. I want to be like that. Thomas, gå. Oh. Well, or like that. Burde ikke de der springe når de ser hva de der to alene gjør? Use cover, samme som i XCOM, ok? Ja, kom han bort hit. Det er vel ikke... Hit. Let my enemies tremble Og så at the sier sound jeg... of my steps. Skyt på han nærmeste. Han. 86, 86, 32, 90. And so it shall Ja, da be tar du done. han hit igjen. Let this be the warning Nice. to all who oppose us. You shot him in the dick. Well, he was a dick, so critical hit. Characters land a critical hit that deals increased damage to... Okay? Alright. Number go bigger, go good. Okay. No. No. Det er ikke du. Ja, nu begynte jeg jo nesten å føle litt. Åh, ja vel, ja. Plasmapistol.
Herregud. Det var jo violent as fuck, det her. In the grim dark future, there is only war. Oh, bro. Han gikk full nunja. Ja. Han sa Ika. Your end is nigh. Damn. I'm gonna just go here and go. Actions Hello? will speak louder than words. Oh! Dude, Oh. deltaen i 2 år sendte armen hans into the void. Som en kaptein skal. Sånn at jeg strong. Hva er det de skyter etter? Veggen. Apparently. Herregud. Åh. Really? Den pistolen der sa jo bare gå bort. Du så her kan du også hjelpe. Du drepte 1. Jeg drepte 2. Bomma du ikke på den første? Nei. Nei. Åja, ok. Mm. Nei, sorry. Dæven, de her blir sparka. Mort, take a team with you and clear a path to the transport line. Do not let a single whoreson survive. Didn't bat an eye when that scum burst onto the deck. Not bad. I have seen many an officer who panicked at the sight of combat on the upper decks. The false sense of security offered by their position makes them that much vulnerable to the harsh realities of warp travel. The incident with the rampaging servitors may be connected to what is transpiring now. Possibly. Quite likely. We will investigate at a later time. Right now, we need to isolate the affected compartments and try to assess the situation. What are your orders? What is going to have a clear path for us? If you want to make our copper useful, go after him and see if the arch-militant requires Where? Oh. Okay. Okay. Bingo bongo. Ping the pong. Pingety pong. Wait. Sprang du av gårde? Nei, jeg står i ro. Ja, der var du, ja. Hvor var dere det å pinge henne? For jeg får ikke opp på dere pingene. Det er ingenting på skjermen som indikerer hvor. Jo, det er det. Der ser du. Bum, bum. Ja, men hvis jeg ikke ser på den, så vises det ikke. Det er det, sant? That's what I meant. There is nothing on the screen indicating where to go. Ja, her var det jo ikke noe å gjøre. Det ser ut som en heis. Ja, det er jo helt blått, men det er jo ingen knopper her. Stop being a bitch The about it and just divine move on. watches over us. Han har beveget seg inn, da kan jeg... I cannot comply. Nei. What's this? Double tap. What's this? People everywhere. Jeg så da at han ble delt i 2 i With 4K. each step, Det er jo I fighting her forge borte. my destiny among Ja, the det er stars. plebien-problem. Jeg har fått lurt på å hente ut. Skyt på han her, kanskje. Han er kult. Hallo. Det står 2 cutthroats bak her. Jeg tror ikke den veien jeg skal. Er det ikke noe å trykke på her oppe? Ikke for å si noe, men jeg tror det var på rett vei, for hvis du trykker M. Know your duty. I think this was the right way, Captain. Vi får prøve. Ja, han tok på en nanja på han der. Smell. Kanskje... Kanskje endelig får dere være med. Maybe. Nå, Konrad, thank Providence you are alive and well. Always on time, eh, Konrad? The moment we finish chasing the riffraff around the deck, you show up. Always just after fighting's done. You could set chrono by it. Mort, pull yourself together. What? Did the Lord Captain send you to chivvy us along? We're all done here. I'll report right away. Åpen type. Master of Vespers, what is happening on my ship? The Voxnet is silent.
The Vox Master is not responding, armed assailants have stormed the officer's deck, and my Arch Militant just destroyed several more heretics on the way here. Is this a severe case of warp madness? Have some of my crew lost their minds and forgotten who they are and whom they serve? Report! I have not yet received word from the Enginarium regarding any Galliffield failures, but communications were already unstable half an hour ago, and now they have ceased altogether. Whatever the cause may be, the consequences are spreading fast. I am receiving scattered reports from the middle decks, and the only vox cast from the lower bays are one-way heretical gibberish. That the madmen have already reached the officer's deck suggests that this outrage was planned in advance. Perhaps this is an organized mutiny. Oj, i the warp ändå. Sounds like A mutiny Captain against problem. the Emperor's anointed, execute the traitors. Every last one. First, we have to confirm that the bridge and navigator sanctum are secure, and I have the means to do both things at once. Edelfrad? Where is he? I must know if he's unharmed. A psycho aboard a ship that is potentially being assailed by the warp could pose a greater threat to himself and others than a whole army of madmen with improvised weapons. Så han fyren jeg krangla med var en psyker. I tried to locate him, but the last thing known about his movements is that he arrived on Transitional Deck 18. Blast it! Master of Whispers, find Edelfrad immediately. Senescal, locate Class and the Sister of Battle. Both are to remain at my side. Arch Militant with me. I must go to my study, and it appears that we might encounter heretics along the way. Sanatev. If I may, Lord Captain. Transitional Deck 18 is at the heart of the disturbance, and if our goal is to bring Edelfrad back, I could use some support. After all, I'm not as adept at directly confronting enemies of the house as the esteemed Arch Militant, and taking into consideration Edelfrad's psychic powers... Find the Arch Militant, discover the whereabouts of Edelfrad. And yeah, okay. Then it's subtle. Sanatev, find Edelfrad and bring him here, in whatever state you find him. This elevator leads to restricted compartments such as my personal chambers and the bridge. Do not let me down. I require you both. You understand? I hear and obey. Then move out. Mort, come. Ja, det virker som vi har fått karakter nummer 2. Are you ready to head to 18? It's a long walk and you do not even have proper gear. I have a proposition. Ja, Since I am Captain the more important person here, you can go in the front to shield me from potential threats. Captain chooses what the captain chooses. Certainly. Lady Theodora would be devastated if she were to lose one of her precious heirs, but that's no longer relevant. With a pop and a sharp crackle, something hits you in the abdomen, and you're consumed by unbearable gut-wrenching pain. Oh, he stabbed you. Traitor. Fucking traitor. Yep. Wow. Oh, heretic. Oh, you. I will sacrifice you to the god emperor myself. Oh. Det var nog ikke en ny karakter som jeg kanskje trodde. Ah. Det var jo en interessant twist. Det Ja, vi jeg kaller forventer perfect sacrifice. Mhm. Dere må sikkert loade ferdig, tenker jeg. 3 av 4. Der, ja. Something is happening. Jeg har blitt... Hei! Spark meg i tissen. Careful, careful. Be gentle with our guest. He has an important mission to complete during our visit to the Warrant Chamber. And for that, I need him breathing. Oh, you are back with us, I see. Delightful. Wait for you two-faced scum! You're the one behind this mayhem. How perceptive of you. Thank you. I'll help you with the next insight. I need you here for your blood. You have the option to share it voluntarily
or I will squeeze it out of you myself. You. We are in the anteroom of the Warring Chamber, this void ship's most hallowed vault. There, beyond those gates, lies the relic that gives Theodora all of her power. The sacred Warrant of Trade. Only one obstacle remains on my path to obtaining it. The gates of the chamber are guarded by the Sentinel, an ancient device that will only open the door to a true heir of the dynasty. I expected to do this work myself, but What is it, never Emperor? mind. You will offer your blood to the Sentinel. On the contrary, the Warp's blessing has raised me too much above your kind. Oh, I Fond see. Valencius. The Sentinel refused to submit to me. I like the But first you option. Yeah. After all, isn't that what family is for? What sorry, pathetic excuse do you even have for your apostasy, you sorry wretched piece of grox shit? Wretched. What do you know about wretchedness? Theodora's cur. Are you hoping to buy a grain of her indulgence with your blind loyalty? Oh, I know this delusion. But thank the gods it no longer has power over me. Oh. Humanity can rot. I no longer klart måtte han si det. serve mortal kind. Once Heretic. my work is done, I'll make that pompous wench, Fond Valencius, So watch which as of I the Chaos sacrifice Gods her does he entire serve? dynasty and commit their fate to the gods. And you will be the instrument by which I will accomplish this righteous act. Skill tests in dialogue. Ooh. Okay. The blade flashes in the dim light and drops of blood appear on your palm. For a brief moment you feel nauseous, your head spinning, and then quiet whispers begin to flow your mind. More and more sourceless voices each echo each other, drowning out your own thoughts, replacing them with a singular urge. Go to the gate. Go to the gate. Det skjer ikke at jeg prøver å la han få det, så I'm gonna fight the voice. Get out, I am not your puppet. The voices in your head giggle and mock your desperate outcry. You feel this intruding influence forcing you onto your feet and making you take a step towards the gates looming in the center of the chamber. Well, I tried. I don't think you have Minimum the effort. correct skill for it. Yeah. In the gatework arc you see a cogitator with a human likeness built into the front panel. As you approach, the torso twitches slightly. This is a servitor, an obedient automaton created from a lobotomized human being. The sentinel turns its head to you, one of its eye sockets lighting up with two amber-like irises. Ooh, tech use. Examine the device. You carefully inspect the design of the gate cogitator. What immediately catches your eye is the strange alloy that was used as material for the machine's component, some of which are unfamiliar to you. You suspect this might be some kind of archaeotech relic. Fikk 20 XP for det. Ooh. Continue. The servitor on the gate begins to move. With the screeching and groaning of metal, it leans forward, closer. Its lower jaw opens with a drawn-out shriek, much wider than the jaw of a living human could. The servitor's mouth is filled with sharp metallic fangs that glint in the dim light. The vid screen to the right of you lights up, showing strings of mysterious symbols on a green background. A whisper runs through your consciousness, insisting, demanding sacrifice. The voices that filled your head after Voigtveer wounded you with his blade did not go away. On the contrary, their source coiled itself into a tight knot somewhere in the depths of your mind. So, examine the sentinel and then look for something I can use as a weapon. I'm gonna look for something I can use as a weapon. You look around in hopes of finding at least something that could work as a weapon. Your search is in vain. The chamber anteroom is completely empty and in perfect working condition. Nary a broken panel or a protruding piece of rebar in sight. Skal vi se om noe nytt på Examine the Sentinel.
The servitor looks noticeably different from the ones you're used to. Its skin covering is stitched together with copper thread, and it has metal hinges in place of the standard joints. It seems that the creators of the Sentinel did everything to ensure that the service life of this unit would be much longer than that of ordinary automatons. Okay, let's look back. Did you forget something? I suggest you hurry. Railroading much. Place your hand in the jaw. I will. The Sentinel's jaw clamps around your hand, puncturing your skin and sinking into your flesh. A few dark drops fall into the servitor's throat, and immediately you hear humming as the servo motors start up and the pumps stir into motion. The vid screen of the cogitator flickers. Several long minutes pass. The Sentinel's jaw remains closed, and you are beginning to feel sick. Perhaps if you were to lean against the gate, you could catch your breath. Maybe even close your eyes and pretend none of this has ever happened. High levels of caustic humours. The subject is in a state of heightened stress. Yes. Do you require assistance? Yeah. Yes, I do require assistance. Pain shoots through your head and subsides just as quickly. It would seem the entity coiled in your consciousness does not have the ability to do you any real harm. Request accepted. Initiating defense protocol. Oh, Vær så snill å si at det er en bitte Trykk nå. liten tankredd. Trykk nå. Ja. There is still another way. ja. Han hadde som beistesås i den farmeren. Det går. Git! Han bare sånn, no, I'm a get good. And he ran. You fucked up, son. Shall You claim propped up, what is fuck you rightfully proper ours. fucked up. Den var sizable. Let it be known. By my way. That- Oi. Oh yeah, to be the paragon of humanity, unbroken by adversity, to walk bravely first into darkness, to unite, blah, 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 to triumph for a nightmare untold, the whole body reigns of it, to walk steadily road of thorns, through pain to greatness. Okej, det var fort. Oh, Ja, floaty boy. Escort the child of the house to safety. aha. Temporary obnubilation following acute stress. Mobile unit of the Warren Sentinel standing by. Oh, I see. Okay. Voxcast frequencies disrupted. Initiating setup. Establishing connection. Oh, goody. Vox go. Voxmaster, restore communication with the navigator Sanctum. I am trying to contact the bridge. If anyone can hear me on this frequency, regroup all available forces and head to upper decks at once. Communication protocols breached. Signal latency assessment unavailable. Unable to establish two-way connection. Distance from the current location to the nearest arsenal. Initiating situational calculations. Mobile unit of the Warren Sentinel, designed as a personal escort of the child of the house and a means of communicating with the rogue trader's subjects. Mobile unit standing by. Middle and upper decks. Alright. Assuming the probability of safe placement in areas of concentration of armed units. Calculating. To prevent unauthorized units from breaching the warrant chamber, preemptive sealing must be initiated. Oi. The mobile unit will start executing the received order immediately after the safety of the warrant is secured. And dialogue. Det var... Ja, Journal. Just. Okay, quest log things. Okay. Let the Det var faith egentlig veldig guide sånn my how to path quest to log. glory. Okay. Yeah, I'm not thinking you need to seal the chamber. Jesus. Nå tror jeg vet at han kom seg ut. Floaty boy nå. Master,
Whatever are you doing in the warrant chamber? How did you... How did you find me? Are you with the Serve traitor? me. What is the meaning of this? Throne preserve me. Yep. Master, with all due respect, what nonsense are you saying? Kunrad, a traitor? Saints' blood! Then it is small wonder that the heretics are so well organized. I thought his order to seal the passages between decks was his attempt to stop the attackers from spreading to other levels. But now I see the real reason. It was to stop the enforcers from intervening. At least you are alive, and now safe, Master. Yes. Alas, I doubt we can afford to look for a compartment to sit out this disaster. You're in a bad way. I can treat your wounds. I have a Medicaid kit with me. And, for the love of the throne, now is not a good time to be walking around the decks without means of self-defense. Here. Ooh, jeg fikk loot. Jeg fikk en stub revolver, et sword, en armored body glove og et medikit. By right of blood, this is how you heal yourself. While fighting, you can lose some of the wounds. Injury. Exceed within 50% resolve. Ok, det er samme som i rollespillet. Indigo. Ok. Ok, nå har du en secondary character som du kan gi ut til noen. Er det noen som har lyst til å spille han Abelard? Han var jo... hva han er for noe? Han virker å være en... Hva han er for noe? Your seneschal is always there for you. Level 1. Litt drit nå, fordi at, må bare nevne det. Jeg koblet til kontrolleren min, og så får jeg ikke skrudd den av. Du må Det er bare litt, trekke den ut. Bare sjekk den ut. Jeg kan prøve. Kyrre sier hei hei i chatten vår. Hei hei, Kyrre. Hyggelig. Jeg vet ikke hva han har fyren er. Nei, det er det jeg også prøvde å se. Skal vi se, her har vi character her, ja. Han er en... Features, archetype. Han er en warrior. Ja. Imperial Ok. World Navy Officer Warrior. Ja. Problemløst. Jeg måtte koble ut USB-en i Hvem av dere PC-en vil for å ha få den? det. Jeg kan spille han. Alright. Alright, da har du fått deg en dude. Nice. Hva som er her oppe? Ja. Da kan man jo, den som har karakteren kan få lese sine egne. Ja. Throne's grace, where are you going? Until we bandage your wounds and you take up arms, I, with all due respect to the heir of Lady Theodora, will not let you out that door. Kanskje bruke medikittet på. Ja, jeg må finne ut hvordan jeg benytter meg av den. I won't suffer this. Ja, men kanskje han gjør det. Hvis du hiver det på han som Can't kan, har medikai skills. Du har 40 og That han is a har... noticeable improvement. Ja. Now you're prepared for the trials ahead. The lower decks are teeming with heretics instigating the rabble to revolt. But that is the least of our problems. The ship's enforcers are rounding up the scoundrels and suppressing Yes, the I do, resistance. The situation on the middle decks is much worse, although strike teams have already been dispatched there. All communication with the bridge and the engineering bay was lost. So, apart from scattered voxcasts, we have no information to go on. But that is not the worst of it. All these jolts and shaking are most alarming. These are signs that the navigator and the master helmsman are having difficulty translating the ship out of the wall and into real space. I fear that they may have already lost control. We must reach the navigator's sanctum and get a handle on the situation. If we can manage that, some aboard this vessel may yet survive. Stefan, det her virker i grunnen jævla kjent på hvordan vi starter hvert eneste session. Hysj! Har de suttet og hørt på mine sessions her? Det her var jo Det var skikkelig sånn... skummelt nært. How did you find me? Alright, jeg må på do. Dere gjør det der. I'll be back. Når du kommer tilbake på toalettet, ta med deg cola. Kjør da.
which I had the good fortune to receive. You mean to say you did no such thing? I have not sent you anything. Warrant Sentinel? The Lord Captain barely ever ventures down to the chamber, and I was at her side only once or twice when she did. And I did not see anything of the sort. The Warrant Chamber is an ancient and rather sacred mechanism that the ship's tech priests treat with the utmost reverence. I assume that whatever it is that you did, you must have activated certain processes and caused the Sentinel to awaken. But then, why did none of it happen when Lady Theodora did the same? Because I am better than her. For the Imperial humanity, lead the way, Central. Cut. To arms, loyal sons and daughters of the God Emperor. Fight the heresy and corruption that threatens to consume our home. And with all your might, destroy those who have dared. The Lord Captain is calling her crew to battle, which means the Vox networks are set up for broadcast transmission, not message exchange. Splendid. While the rogue trader inspires proper resolve to fight in her subjects, you and I shall prove that her trust in us is well deserved. Onward! Hola. Close ranks. Show them no mercy. Tactical phase. Combat begins with a tactical phase during which your characters can't attack or take action but may take advantageous positions. Så vi har muligheten til å flytte på oss. Så hvis du venstreklikker en av de grønne boksene, Kim, så kan du flytte døden din dit. Ja. Skal jeg bare springe rundt bordet og trykke start? Stefan, så hvis du, Thomas, trykker start også. Det her er ikke et type spill jeg er flink i. Bare så det er sagt. Your companion is a warrior. Yes, Melee combat yeah. and drawing enemy attacks. Charge. I understand how this works. Yeah, that's basic. Okay. Så da er det din tur først, ser det ut som. Det er friendly fire i spillet. Oi, er det det? To avoid friendly fire, keep an eye on the trajectory and the area of effect of your shots. Yeah. Yeah. Ja. Nej. No. Combat abilities depend on the archetype. Okay, yeah. Så er du innenfor 10 meter. Ja, nå har jeg gitt deg en bonus. Nå har du pluss 5 til alle dine characteristics, og så pluss 15% crit chance. Som du gjør skade på. Ja, nice. Danke. Det er også fint hvis du har gjort det du skal, og så trykker du liksom space for den turn. Oh! Du har også kniv. Ja, jeg fikk et sverd utlevert av han i stedet. Da spacer vi. My armor is contempt. Godt poeng, Steffen. Åh! Du har et chainsaw, man. Okay, attack of opportunity. Det er for så vidt straightforward.
Det du ikke fikk med deg, I took Stefan, care of this one. kanskje du ser på skjermen, men det I starten av en combat før, så har du det sånn tactical phase, da kan du plassere folk freely in material positions. Oh. Det chainsword. Ja. Det ikke rart at det sier ming. Beklager. Meg? Ja, jeg skulle bare se hva jeg hadde av abilities. Ja, strike, cleave, og så I har will vi not det be deterred. Ja. Men hvor det ble av stubborn, men? Miss, ja. Den jo der. Hvorfor får ikke jeg lov å pew-pew? Og der pew-pew, ok. Trykk på X for å bytte. Yes. Jeg hadde jo lyst til å skyte han, kanskje det var opp. Pain of this mortal flesh means nothing. Heh, my armor is contempt. One fewer target. I took care of this one. Nice, good job. Hit chance 100%. Ja, vi får se på det. Det står jo 75%, og så I tulltippen så står det 100% hit chance. Ok, movement må skje før attacks. Kan ikke skje etter attacks. Så jeg stiller My meg her. enemies shall be Kan ha crushed like potensielt dust flanker, beneath my hvis han feet. overlever det her. Ja. Experience. You advance the level of your character and companions. Prevailing in battles, okay. Vi leveler visst nok, apparently. Ok. Fikk dere en ding? Vi fikk en ding. Så her har vi en summary. Puritan eller Fanatic. Den der kan man også lute. Alle, de har loot-symboler på seg. Collecting loot. Have no further need for their former belongings. And you can discover valuable trophies. Jeg lukter loot goblin time. Collect all. Kult. Ja, han luter hele rommet automatisk. Så hvis jeg nå trykker her på plussen, så får vi jo levele. Så hvis jeg summary, dogmatic, level 5 sier litt, level 1 follower, iconoclast, features, en rank available, ok. Choose skill. Ok. Jeg kan øke persuasion eller commerce. Nå skjønner jeg ikke om den valgt, den her. Jeg kan jo ikke se din skjerm. Nei, altså skjønner jo det, men... Persuasion kanskje viktig. Ja, du jo kaptein, så you do the captain thing. Ja. Do the captain thing, be the captain. Så skal vi ta oss av de andre tingene. Nå har vi en soldat med oss, så lar du soldattingene være til soldaten. Complete hvis du trykker nederst etter du har valgt noe. Så lagrer han det. Og da får du sånn klung. And have complete. Kanskje det er fordi at du allerede har fått? Nei. Nei, han har ikke fullført levelinga si. Så det du gjør er jo at du går inn på archetype. Og så... Enn om du trykker på den? Får du lov å trykke? Vel, athletics. Jeg får ikke lov å velge den. Nei. Men hvis du trykker på archetypen din, så får du opp til det hjulet med alle de forskjellige tingene i. Ja, ja. Og så den første der, så velger du en av de, og så får du en liste, og så velger du en av de i lista. Ja, jeg har valgt en av de i lista. Ja, så trykker du complete nederst på skjermen. I swear to God, I do not have a complete. Ja, det har du ikke valgt. Jeg har valgt, kom i. Ta nå stream. Få se streamen din. Ja, ta på Discord da, så vi får se hvor du...
Ja, det var det jeg tenkte. Jeg kan ikke streame her. Jo, det kan du. Nei. Kan du share screen? Kan ikke share screen. Goddammit. Prøv å gi karakteren til han Tommy da, og så får han lov å prøve å sette ut skillpointet, og så gi den tilbake. Ja. Hva du vil ha slags skillpoint? Athletics. Make me more athletic. Det er sikkert en bug også i... Ja. To summary complete. Ja. Ikke en problem. Yeah, I didn't get that choice. Ja, men da er du nå levelet i hvert fall. Gratulerer, du er slightly more athletic. Zone map here is still map of your world. It consists of several things with words and learn. Okay. Er det her våre skip? Nei. Da har vi Navigator's Chamber, eller Navigator's Sanctum og Warrant Chamber. Vi kan kun velge Navigator. Veldig rart, i og med at vi står i Warrant Chamber. Men det skulle vært mulig å kanskje gå tilbake enn bare trykke på lukk. The Navigator's Sanctum is directly Captain. There is That's the Psyker. That's a Psyker. She psyched that guy. And so, he will enter the halls I of the think this is blinded the guide and next witness character. the radiance of the final dawn through the cracks and fall victim to a whim of fate. Master, watch your head. Okay. Idira, would it be too much to ask that you phrase your soothsayings plainly for once? That was too close. Sorry, old man. The voices are so loud I can't even hear myself. They shriek, they sing, they... Oh, Abelard, how they sing! This is Idira Tlas, personal psyker and diviner of Her Ladyship Theodora von Valencius. Idira? I'm not drunk, old man. I'm suffering the effects of the warp that is seeping through these walls. I see the ship's fate. To die in the waves of the immaterium, fall under the burning rays of the final dawn. And in the roaring blaze, I see a figure Rays of sunshine, de folkene. Kjører bare, burn the heretic! No, we intend to. The entity in your consciousness shrinks and crawls in deeper. It claws scraping against the walls of your mind, as if the presence is trying to hide from the seer standing before you. Ooh. What are you doing The here? whispers called me. The ones I could make out among all the screams and screeches. Those who are rocking this boat hit us where it hurt. They went after the navigator, our guide through the warp. Other whispers called me to the enginarium, but it was too late. I heard the cry of our master cog, and the silence that followed. What? You don't mean the Engineer Prime is... Said, without a doubt. And the voices wail, heralding countless nightmares, cackling at each soul among the hundreds that are now joining the warp. The shriek from the Navigator's Sanctum was louder than the rest. And it's better that we saved the Navigator than some lever puller from a cooling module or a cook from the middle decks. Officer frequency, to all who can hear me. Those with a weapon in their hands are to gather on the officer's deck at once. I repeat, gather on the officer's deck at once, then prepare to launch a counterattack. That's Edelthrat. Oh, Emperor's Providence. The other heir lives as well. Who is it? Quickly, we must head to... Not so fast, old man. If we drown in the warp, Lady Theodora's heirs won't be any good to us. If Edelthrat's like me and hasn't yet surrendered his mind or body to the mercy of the warp, then he can still hold on a little longer without us. Blast it. You're right.
First, we need to deal with what is happening here. We must see if the navigator as well. Oh no. No. Oh, that's not what you want to hear. Can't you feel the chill crawling on your skin? The eyes watching you? The warp ice has already encased the Oh, bulkheads. great. Psychic calamity, yeah. Is calamity. Oh, great. This is just gonna be all kinds of fun. But we're not just going to stand here and take it, are we? The state of things in here suggests there's a navigator around. Maybe one who's crippled or at death's door, but still kicking. And since our skin hasn't peeled off our faces just yet, his third eye must be closed. At worst, it's a little roughed up. So what are we moping around for? Let's go protect that noble mutant while we're still alive. Så der, ja. Det noen som har lyst til å spille Idira? Jeg har et spørsmål. Ja. Klokka passert 10. Det den. Skal vi holde oss til 1,5 time, eller skal vi pushe 2? Hva dere tenker, dere to andre? I'm game for more, because this is fun. Det hadde vært godt å fått litt combat og sånt. Det jo ikke... Jeg kan godt holde på en stund til. Ja, da sier vi 10:30, 10:30. Så kjører vi 2 timer. Hvem av dere toen vil ha Psyken? Stefan eller Thomas? Thomas kan få. Psyken. Jeg kan bare ta Psyken. Alright, Må jeg trykke på noe spesielt da? Det finner du jo ut av. Åja, jeg Psyken nå. Det så enkelt. Ja, jeg ga den til deg. Ja, se her ja. Nei. Og her står de jo en Psyker og skal fucke med Navigator. Jeg må faktisk, guys, opp. Thomas, kom, vi skal bølle ting. Wow, og så nå kan jeg... Start a battle. Hvor skal jeg stille meg? Der. Ja, hvis du venstreklikker nå på en plass hvor du ser en grønn. Ja, jeg ser det her. Det har jeg sett. Ja. Kanskje der. Så jeg klar. Start battle. Pain and duty go hand in hand. Your turn. You can use the hologram to gauge the effectiveness of your action. Pistol burst. Hvor mange skudd det I en burst? 2 skudd. Rejoice in Yolo. service. Another step towards our ultimate victory. I am Det great. var jo ett skudd for mye. The Emperor commands. You are doing great. You, sir, me. Okay, det var min tur. And an operative. As an operative, she can study opponents and identify their weaknesses, and her psychic abilities allow her to deal damage. Så du kan sitte og debuffe dem og buffe dem for oss, Thomas. Ja, jeg prøver å finne en posisjon å gå inn I her. Så ser range på det. Jeg fikk bare gå helt dit I ruten. Jeg prøvde, det var det lengste jeg kunne. Okay. Ja, jeg stiller meg bak deg da. Okay. Så har du jo noen abilities der da, litt forskjellig. Jeg har flere ting her. Forewarning. One enemy creature within 10 cell radius. Change of 4 types of increases with a psychic staff power level. Skal vi bare prøve. Vi ser hva som skjer. Psychic Shriek. Ok, det funker jo ikke. Okay, lightning. Wow. Yeah, that's not overpowered at all. Det var litt sånn. Sånn starter man god game. Ja. Ok, så trykker jeg for å ende turnen min. Kan ikke... Jeg har jo flere... Jeg har jo enda... Men jeg får ikke full action points for hver runde. Man kan jo spare action på høyre siden, ja. Nice. Hvis jeg regner med. Den baren på høyre siden av bildet ditt action pointsene, og den på venstre siden movement pointsene dine. Ja, jeg hadde enda noen action points igjen da. Medikit, ja.
Jeg driver og leser på skillene mine Hvorfor sier mest. du meg? Jeg drepte ikke 3 av kompisene dine med ett skjøt. Det er som å kjefte på det, men hvor drepte meg? Ja. Chainax. Easy. Protect The creature in the chair appears as if it has become one with its throne. You see pink, parchment-like skin stretched between the seat and the limbs that have too many joints for a normal human being. The navigator is breathing heavily, the air whistling as it exists through the 2 dark gill-like slits on its cheeks. The creature's eyes are shut, the 2 ordinary eyes as well as the 3rd one that sits in the center of its forehead. I believe Master Vespidas still lives. Abelard flinches at the sight of the stretched skin and the dark marks on the face of the creature. The servants are dead, but the chamber, thank the Emperor, is still sealed from the warp. Well, we have a chance of leaving this place alive. Master Vespidas. The navigator stirs, barely able to lift his head and half open his normal eyes. A dark drop rolls from under the closed lid of the 3rd eye, down his face, leaving behind a black trail. Your time is short. The voice is coming from the box grill at the base of the bizarre chair. It is unclear how the navigator is able to produce human speech. Our time is short. To do what? Suddenly, the navigator's body starts thrashing in place. It lurches forward, then falls back onto the seat, then thrusts forward again as its bones crack and its skin tears open. However, the fusion between the body and the chair appears to be stronger than these wild impetuses. The mutant remains seated, but leans as far forward as he can, his layered raiment slowly turning crimson. The gill slits burst open, forming 2 hideous screaming mouth-like pits. Fall to your knees, mortals, and behold the final dawn! Oh, goody. Oh. Hva else? Yep. Din tur å lese. Må jeg lese? Ja. Du må ingenting. Nei. It came from beyond. His body is not his. Idira's scream is echoed by the silent cries in your head. The unseen creature triumphs at the side of the navigator, succumbing to the paroxysms of corruption. Good to see it, a burned heretic. Indeed. Its march thunders under the burden of hopes. Unseal your hearts, and I will flood your souls with myriads of words and meanings, each one a portent of salvation within me. The navigator continues to convulse violently in his seat, shrieking and cackling, but then Fitz stops abruptly. His face is drenched in black and crimson. The dark ooze from under his 3rd eyelid has turned from a trickle into a stream, mixed with the blood coming out of his nose, and there is purplish swelling around the eye. Oh, that's funny. Run! Flee from this place while I still have the strength. The words come out of the box as a labored rattle. I can contain the intrusion, but not for long. We must begin the translation, leave the war, but it can't be done without the Master Helmsman's help. The ship can only begin the translation with the assistance of the Master Helmsman, if he is still alive. It is worth a try. We must get to the bridge, but we will need support. Our only option is to fight our way to the officer's deck and join the forces with Elthrad and his people. I hate that guy. I believe we will also find Lady Theodora there. She must have heard a call to arms that the servo skull relayed to us earlier. Vespidas, good luck and thank you. The navigator does not give her a response. Black tears mixed with blood are streaming from under the closed eyelids, and the box at the base of the chair is bellowing out static, interspersed with distant echoes, otherworldly laughter. Get the fuck out. Collect everything. All to cargo, all to inventory. Alternative weapons.
Oh, swapping weapon sets in combat does not cost action points. Det betyr at du kan være litt som multi-roll. Can I dual wield? Oh, yes! Oh yeah. Yeah, but it's cool. I can dual wield. Yeah, I can also dual wield. Oh yeah. Let us walk this path to the end. Complete. Oh, manly noises. Ja, tyst. Oj, ja. Jeg tar det hos deg så. Locked door. Ja, det var jo kjempeflott. Ja, kanskje den her kan åpne døra? Nei. Nei. Trykk på map eller journal. Nei, kanskje man skulle tilbake til heisen, ja. Altså officer stack, ja. With each step, I forge my destiny among the stars. Officer stack. You must gather your party before venturing forth. There is danger afoot. You cannot rest now. Det er skumle føtter rundt her. Your party is in danger. You cannot take a long rest. Sorry, not to take a space. Oh, det er en heis. Det er en heis, ja. Det er en heis. Oh, you're dead. Det kommer sånn spankulerende inn der. Bullets flying. Oh shit, cover! Hva du mener det farlig? Cool factor went along with the bullets. I shall pity not your enemies. Oh, battle Battle sister. sister. Somebody shoot these. Shall betray not your tenets, nor stray one step from them. Oh yeah. Take not your gaze That's a from bolt me. gun. Leave me not without your grace. Jeg tror vi fikk den fjerde karakteren. Told you he would protect us. My God, my light, my My emperor. emperor. You know what's more dangerous than fanatics? What? Fanatics? Battle Som har fanatics. mensen? Nope, battle fanatics. Menstruating fanatics? Hey. Det var det. Jeg tar full avstand fra det Stefan Ambrad sa. I don't want to get cancelled. I don't want to get in trouble. Holy shit, jeg hører kaldsvettinga di hele tiden, Kim. Du har ingen anelse hvor svette det jeg gjorde med. Vet du hva, jeg er selverklært mannssjåvinist. Jeg gjør meg helvete. Cancel me all you want. Jeg er bare en tatuør. Hva den skal. Well, I'm not. The white-haired woman turns to face you, her dark eyes blazing. The weapon quivers in her hands, and for a brief moment she seems... She's not going to stop and will instead continue eliminating every target she sees, starting with you. I like this one. This one I like. Sister Argenta. Sister Argenta, it is a relief to see you. We require all the forces we can muster. Your face, it is unfamiliar. Who are you? Santa Marigold von Valentius, the Lord Captain's heir. The hour is dark and daunting. The ship abounds with corruption. The faces of friends who are twisted by sneers of heresy. The eyes of comrades ignite with the archenemy's hunger. I will do what I must to halt the advance of the dark forces. But in these dire moments, little can be trusted. So I must know, why are you here? Loot. Sister, Don't I say beg that. of you. Now is not the time for interrogations. The ship is under attack by heretics. We've been betrayed by our esteemed Master of Whispers. Edelthrad the Heir is waiting for our aid, and Lord Captain Theodora is expecting a report on our success. We are here to deal with the situation. So I suggest we all do just that. Do not even think to insinuate that I am one of the traitors. I will not let such an affront slide. That answer does you credit. Only the truly righteous would be so outraged by the accusation of heresy. Yeah. I cannot wait to rain righteous fire down upon each and every heretic.
Oh. What is a warrior of the Adeptus Sororitas doing aboard a rogue trader ship? Your orders serve the ecclesiarchy, do they not? Ecclesiarchy. Sister Argenta is a guest of the Lord Captain. And that story deserves its own time and conversation. Under more appropriate circumstances. Enough idle chatter. I am where I must be, and that will suffice. You must get to the main halls of the deck. Through this door. I shall join you, for it is my duty to the God Emperor to destroy this heresy. Alright. Tag, We will Amit. follow. For now, we will hold off any heretics who might try to crawl in through the cracks to join the main assault. And we'll take a look at the generators while we're at it. Those villains made a mess of the cables. Oh, I wish we had a Tectomat with us. But we'll see what we can do without one. Tech heresy? Good to hear it. Sister? Heretic. Ready. May Terra's light illuminate our path through fire and darkness. Assigning character to Stefan. Aha, ja. Aha, ja. Å, ja. Det er noe her borte. Good. Yoink. Your trophies were packed as cargo. Oh. You have received a new, more efficient weapon for your character. Oh. Jeg hentet inn en salvaged omniprocessor. Ja, det var en well-maintained stub revolver. Litt low sticks, hvis det er det. Kan jeg gjøre sånn? Ah, yeah. Litt fuel tank. Hva er det her for noe? En blast pistol. Og maglev I impaler. can open the door. There'll be a door opener here. Skal vi se. Beklager, jeg kommer. Ja. Oho. Captain. May the blessings of the divine her, da? grant us the courage and Well, strength. I'm gonna go right here. Kan stille meg her hvis det skal være mer cover. Jeg blir her. Jeg står der, bak litt cover. Jeg ser at jeg er litt bak i turn, så jeg har ikke lyst til å stå. Du er jo først. Og det virker som de to, han er på venstre siden, assailanten, de her. Kan ikke jeg få Ja, lov? jeg kan ikke gå ut i det hjørnet der bare. Alright, da starter vi combaten. Åja, du var ikke først. What the? Harry. I've suffered worse. Ja, han starter fra botten av og går oppover. Oh. Ah, that was really counterintuitive. Yeah, it Ja. was. Chain lightning! Bare husk å tenke på... Det er friendly fire, Thomas. Yeah, I'm thank you. sorry. Det er ingen kontroll på den. Nei, nettopp, men det står up to 4 targets, og det var 4 targets i området. Ja. Ah, okay. Okay. Oh, I'm gonna die so many times in this game. Vær så god. I did something. Hadde en... Skal vi se... Warrior of Depth Authority Soldier. Expert with burst range weapons. Deals weapon in an area. Her mobility. Run and gun. Action movement. Revel in slaughter. Ok, skal vi se. Da tar vi en run and gun bare for å starte. Og da run and gunner vi oss... dit. Ok. Og da... Burst er alle sammen inn i en... Ja, det blir ikke å treffe, men det er en rød linje hvor... Ja. Jeg treffer alle 3 her. Did that feel as good as it did for me? Again. Certainly did it. Again. Er det meg? Fuck you. Nei.
Skal vi se, Furious Recital, once per combat, grants momentum. Jeg trenger ikke det. Done. Types of cover. Ja, det er jo greit. Skal vi se, 60, så hvis jeg skyter han dekkeren, så gjør jeg bitte litt damage. Så jeg tar heller og sier at du er jo... Jeg har et spørsmål. Hei. Hvorfor i svart har ikke du hevet på deg den well-maintained stub-revolveren? Fordi Thomas tok den. Ja. Men du som captain burde jo ha den. Ja, men Thomas tok den. Han har jo en fucking stav han for å chain lightning friendlies med. Ja. Jeg kan jo hive den ut. Kan du holde det mot deg i evig tid, Thomas? Den sånn, og har vi felles inventory? Ja, vi har felles inventory, men med hvor jeg kupper noe, så er det lost på din karakter, for jeg kan ikke bruke med deg. I'm sorry. Men du kan jo skyte litt også. Ja, vente på han sann til... Ja, jeg skulle bare gjøre ferdig den. Jeg trodde det var... Damn. Ja. Jeg kan ikke tro så mye. Det koster 1 AP, men jeg får ikke lov å gjøre det mer enn 1 gang, for jeg har kun 1 action. Så actionøkonomien her er litt merkelig. Antageligvis fordi at vi bare er level 2. Ganske sikker på at det vil øke jo høyere level vi blir. Cleave. Okay. Ja. Nå har du jo 2 buffs da. Så du har dodge og ferdig pluss 10% i combaten over, og så har du pluss 15% kritikk og 5% alle stats. For du ga han... You serve me. You're doing it greatly. Ow. Ja. Oi, han traff faktisk. Ja. Psychic Shriek ville kanskje være en lure ting. Again, I'm right in the middle and friendly Psychic fire is... Shriek det er one creature. Det er derfor jeg sier det kan være. Jeg er sikker på at det blir å skje noe. Han kan jo targete deg, det selvfølgelig. Jeg prøver også. Du har jo en pistol. Vi tok en sjans. Ok. Skulle kanskje ha gjort det på han der borte, for han hadde jo fullt hit. Ok. Forewarning, thank you. Psychic har også det som heter Analyzed Ja, enemies. jeg så det. Er det flere enemies her borte? Thomas, du burde være klar over at du har noe som heter veil degradation også. Ja. When psychers reach deeper into the warp to power their abilities, there's always a chance of the Imperium bleeding into our reality. It is invariably destructive and damaging. At the beginning of combat, veil degradation starts at 0. Degradation increases by 1 for each use of a minor psychic power, and 3 for each use of a major. It decreases by 1 each round. Så du må være forsiktig og ikke spamme. Det er jo sånn som han i sessionen ditt. Ja. It is the same game. Er det det? Ja. Det er jo det samme. Vi spiller jo Rogue Trader, Thomas. Og det her jeg er vet Rogue Trader. det. Jeg begynte å skjønne det, så det er jo litt... Men det som er drit med det spillet her, det er at jeg ikke får lov å lese på abilitiesene mine. Mens dere styrer. Bare hold over det. Men når dere gjør noe, så må jeg sitte og lese på deres ting. Ikke hvis du trykker på character eller inventory eller... For du har på høyre siden av en character tab, og så kan du gå inn der og trykke på... greia di å gå inn og se mens du venter. Der inne. Ok, skal vi se. Skal jeg ta hva den her? Så Furious Recital koster ingenting, personal cooldowns, 1 per combat, momentum to 6, ability grants an additional 3 momentum for each enemy that is either in a 5-cell. Sister of Blood or Demon can only be used once per combat. Trenger jeg bryr meg om det? Nei. Så... Altså... Really?
får jeg da lov å bevege meg? Det gjør jeg ikke. Ok, så man må gjøre en av da reloada, og så står det bare Du må gjøre, hvis du skal bruke movement, så må du gjøre det før du angriper. Ja. Så det once per combat, og det der Ja, jeg kan jo springe dit. And so shall it be done. Voice of command. Nå har Først du som sagt 15 characteristics i neste runde. All of the officer's abilities can be applied to the target. The constant target cannot be targeted ability for 2 rounds. Ok, tøft. Hadde du noe mer? Ja, jeg er bare litt usikker på, for jeg har en strek her, for jeg vet ikke om det Ja, men, nei, for... intersect. Yes, Ja, den gjør det. Don't. Du skyter ikke over. Ja, Du skyter gjennom. Sa friendly fire. Ja, det der sier literal intersect, så... Ja. That's, well, interesting. I took care of this one. 22. Unk you. Han ble Nanja. Nanja pretty fast. Da er det deg, Thomas. Make us proud. Okay. Prøv å ikke bruke psychic power. Hvis du trykker på X, så bytter du fra staven til pistolen du har. Ja, men det var bra å ha det pistol da. Du har 2 pistoler. Nice. Du har en lass og en stubber. Jeg prøver. Ikke... Du er i rangen min. Ja. Det kan skje ting her. Ja, det var den lengste jeg kunne. Ja. Nå har jeg ikke mer movement. Det er 2 action points, jeg kan skyte igjen, kan ikke det? Nope. Nei. Ja, det var det. Vi ser, kan jeg ta en til sånn running gun? Det kan jeg. Ok, der gjorde du running gun. Og så springer vi dit. Dobbeltklikk. Jeg har jo offsettet den penaltyen din. Og så skyter vi. Gesplett. Ja, det følte jeg var nesten litt ufint gjort. Post, det var ikke det jeg skulle gjøre. Combaten ble ferdig. Collect all. Sånn. Lut. Er det ting jeg kan trykke på? Cogitator is silent. Good. Lut. Collect all. Men, nå er vi jo ganske heldige over at vi er klokka 10:30. Og vi ble ferdig med encounteren her nå i starten. Her er en tech-test her nede med meg, hvis noen av dere har lyst til å prøve en logic-test. Jeg prøver den. Eller, nei. Blir litt enig om hvem som har høyest. Ja, den hadde Epic Access. Beklager, jeg trykket litt for fort her. Jeg skulle ikke gjøre det. I won't do that again. Jeg har 40 tech use. Ok, her var en del ting. Jeg må just... Trophies, packless cargo. Put it in there. Det er jo mer stoff her du kan lute. Jeg lutet ikke. Åh, jeg lutet ikke den. Sorry. Det var enda mer. I'm gonna loot this one as well. Collect all. And these. Jeg har 30 i tech use. Så da... Det er greit. Her er en til dør som kan åpne. Jeg har 90% Jeg har også 30. Det er noen av dere som har mer enn 40 i tech use. No. Ok, da åpner jeg døra. The duty prevails. Restore the power supply. Know your duty. Sounds like a good thing. That sounds like the thing we're doing. Yet again. Logic går jo under hva? Intellect, jeg har 40. Intellekt, der har jeg... Int 30. Thomas, hva du har i intellect?
Skal vi se. Se for... Jeg har 30. 30, ok, da har jeg mest. Da tar jeg på den. Machine Right eller Logic? Jeg kan kjøre en Machine Right set. Try. Finn ut hva det for noe. Det er sikkert lockpick set. The strain has taken its toll. Access denied. Log. Lost item Machine Right set. A set of sacred oils and koji 2 grams that appears to ease. Ok, ja, da får jeg ikke lov å inntrekke med den mer. Nice. Det var en logic test. Det var logic test failure. Og før du får gjøre noe mer og sånt, så ta nå og se i inventorien, for der har du gloves som gjør det pluss til tekkus. Hvor er gloves da? Ja. Nei, men jeg ser også på rullen. Jeg rullet 98, jeg måtte rulle under 95. Så de glovesene der, de ga pluss 3 tech-bonus. Det hadde faktisk akkurat gjort at jeg klarte det. Ok. Ja. Skal jeg prøve? Jeg kan prøve. Open the door. Nei, den er grå ut begge to. Ok, en selve døra der. Der ser jeg jeg har en tech-bonus. Ja, det kan jeg. Jeg har 73%. Jeg kan demolitione den på 90%, så I må just do that. Sånn. Jeg har demolition på 30%, men da brukte du en item. Jeg hadde bestet en melter charge. Vi skal ikke være gnien på resources her. Neida, sånn det er bare så vi vet hva det er for noe. Nå fant jeg 2 melter charges til. Ja, det var kind of worth. Ja, ørner vi igjen melter charge. Ok, men nå skjønner jeg jo det at, skal vi se, her inne i inventoryen, er det her min inventory nå? Ja. Der er 3 multikeys. Her har jeg en... Det er felles inventory, den du ser. Det er fellesen, ok. Jeg setter en multikey inn til meg. Nei, det kan jeg ikke. Nei. Jeg tror vi bare har en felles inventory. Ja. Ok, skal vi se. Her var Psyker, den skal ikke jeg ha. Shotgun, den trenger ikke jeg. Stub revolver, den trenger ikke jeg. Sword gang 8. Hva jeg har som secondary? Autopistol. Nei. Jeg skal ha min øks. Gi meg min øks! Thank you. Og så melter chargen kan ikke jeg ha på meg. Nei. Ok. Jeg tror det bare skal ligge i lomma der, liksom. Så her er det interessant, for under range weaponry så kan jeg ta den her last pistolen og flytte den ut hit. Og så kan jeg gå inventory, og så kan jeg equippe last pistolen. Ja. Blow the door up. Vi har 4 charges. Skal jeg sprenge døra her oppe? Kan vi tech-use den? Nope. Den har bare en sånn blow the door up demolition symbol på seg. Blowing door. Duty prevails. Vi levela. Nice. Let the faith guide my path to glory. Soldier. Hun har demolition. Den er allerede tatt, virker det som. Remember to advance the levels for catering companions. You always... nå skjer det noe. Og så gikk videre. Thomas som bare gikk videre. Japp. Thomas, chill. Vi står i... Keystone. Revel in slaughter. Immediately removes the winded. Eller demolition. Jeg kan... jeg får en sånn jævla fet ability så jeg kan gi en andre en ekstra turn. Skal jeg ta demolition? Jeg ser at jeg har base høyere enn dere. Dere har 30, 40, 40. Så jeg må do that, just to have that. Should I? Nei, den er det kanskje... Betyr tommel opp at jeg allerede har den? Det betyr at du har andre ting som gir deg bonus av det. Ja. Ok. Det er en archetype. Ja.
Sånn som jeg har Skill. på Persuasion og Commerce, fordi at jeg du ikke har- i Fellowship, men. Athletics og Carouse. Husk Ok, å jeg levele fikk, du, Thomas. Javelin Slaughter. Fikk jeg. Jeg fikk forresten opp den der To Summary-knappen nå. Mm. Nice. I got it. Oi, jeg kan until end of combat gains following 10 ballistic, 15 critical damage og 5 chance. Etter at jeg har drept 3 enemies. Så etter at jeg har drept 3 enemies, så får jeg lov å få en massiv bonus. Jeg bruker toughnessen min på å redusere damage, og jeg får temporary hit points. Ja. Men, med det sagt, Burde vi save nå? nå burde vi save, og nå er klokka 10:10, og jeg tror faktisk ikke jeg kan pushe det lenger enn sånn så. Det er jo, jeg tror vi ikke vi pusher våre kikkere og lyttere og alt sånt for at det går så sykt lenge. Word. Så skal vi kanskje call it her? Ja, Si at den... lagret. Nydelig. First impressions, holy shit. Ja, det her virker som et jævla fett spill. Nå bare Litt av jævla en, lang tutorial. Mye å sette seg inn i også. Ja. Menyen og sånt, den er veldig fin i UI-en og sånt, men det er liksom bare, jeg har ikke oversikt på hva er det points jeg får, hvor er det new ranks available, rank 3 exposed, weakness, klart. Hvordan får jeg den der greia ned, tenkte jeg. Du Har bare ikke unlocka den. trykk på den her archetypen, og så trykker du bare complete helt nederst. Etter at du har kommet inn i den archetypen. Kan hende at du må trykke To Summary først. Ja. Jeg fikk til å levele min nå, så... Ja. Summary. Jeg vet ikke hva som står på meg fra å levele i stad. Nei, det var sikkert for at det var noe... Jeg fikk ikke opp den der knappen, men nå kom den jo opp med en gang. Ja, det spiller jo helt nytt, og det er jo litt sånn Owlcat. Typisk å ha litt bugs i starten nå, så... I don't think we're too far off. Word. Men med det sier vi saver her. Og så takk til alle sammen som kom. Takk til Kyrre som var her og chattet litt i grunn. Og takk til dere, og så ses vi neste tirsdag da. Ja. Ja. Jeg bare se om Thomas får gjort ferdig levelinga si. Ok, det er det. Da kan jeg hive på streamen på Discord. Vi får se. Discord. Får du ikke lov til. Men, Jeg får ikke lov til det. nei, men det vi gjør da, jeg stopper bare streamen. Ja. Og så, Og så leveler bare du. Ja, så tar vi det, og så lagrer jeg etter det, så fikser vi det. Så jeg stopper Sure. streamen nå. Ha det bra, Ok. alle sammen.